I 8. januar 2009 så var flere hundre støttespillere til Israel samlet utenfor Stortinget i Oslo. Hva skjedde? De ble angrepet med store steiner, flasker ble kastet inn. Det ble ropt kamprop mot jødene, mot Israel. Folk uttrykte lengsel etter Hitler, og de ropte støtteerklæringer til Hamas, som Israel på det tidspunktet var i full krig med på Gazastripen. Bare til alt hell, så var det visst én Israel-venn som ble skadet. Men det kunne ha gått mye verre. Til slutt så måtte politiet evakuere hele folkemengden av de pro-israelske demonstrantene. Det ble vist frem banner som sa at nå kommer islams Muhammeds styrker komme tilbake som Muhammed gjorde i Khaybar i Arabia, og der han gjennomførte massakre på en jødisk stamme. Dette blir vist frem. Men hva skjedde ellers disse dagene? Ødeleggelser for titalls millioner av kroner i Oslos forretninger. Målrette angrep på McDonald's. Restauranter, fordi det gikk SMS-rykter om at McDonald's støtte Israel på noen annen måte enn McDonald's støtte andre land som de er inne i. Sprøtt. Målrette angrep på Frimura-logen. Ser man i Hamas-charteret, så ser man at de ser på Frimura-logen som en del av sionistenes verdenssammensvergelse. Det var ikke tilfeldig, tror jeg. Det ble sagt, det ble ropt at ble oppmuntret til at nå skulle man dra til den og den bydelen der det bor påstått mange jøder, for nå skulle man ta jødene. Samtidig rundt omkring i Norge så er det masse støttedemonstrasjoner for palestinerne. I en mengde byer som samlet tusenvis, hvis ikke ti tusenvis av mennesker. Det var et ramaskrig mot Israels venner i Norge, altså negativt. Folk fordømte Israel nord og ned. Samme dag, 8. januar 2009, så vedtok det amerikanske senatet en sterk støtteerklæring til Israels kamp mot militante i Gaza. Dagen etter så behandler representantenes hus en tilsvarende resolusjon med stemmetallene 390 mot 5. 390 representanter oppfattet at dette var en forsvarskrig som Israel førte, og de ga Israel støtte til det. 22 representanter avsto. Så der ser man hvor fundamentalt annerledes amerikanske toppolitikere oppfattet konflikten i Midtøsten i forhold til politisk konsensus i Norge. Og det er fordi at NRK og andre medier bare lar en veldig snever, ensidig stemme komme fram i sine toneangivende utenriksprogrammer. Forskeren Cecilie Hellestveit har dokumentert nettopp det i en rapport som hun la fram for Kringkastningsrådet i fjor. Men hun har også sett på hvordan Israels krigføring på Gazastripen var i forhold til andre lands krigføring. Og da sier hun at Israels krigføring på Gazastripen januar 2009 var godt over gjennomsnittlig. Unnskyld, Israel fulgte reglene for krigens folkerett godt over gjennomsnittlig i forhold til det som andre land gjør. Den stemmen drukner fullstendig i den norske mediestormen mot Israel januar 2009. Men tenk om den hadde kommet frem. De norske akademikerne som sitter med sånn kunnskap og fakta, de våger knapt å komme frem med det.